Den lange, lange sti over myrene og inn i skogen, hvem har tråkket opp den? Mannen, menneske, den første som var her, det var ingen sti før han. Siden fulgte et og annet dyr det svake spor over moer og myrer og gjorde dem tydeligere. Og siden igjen begynte en og annen lapp å snuse stien opp og gå den når han skulle til fjell og se til sin rein. Så ble stien til gjennom den store allmenning som ingen eiet det herreløse land. Mange vil kjenne igjen innledningen til Markens Grøde som fikk Nobelprisen i 1920. Det er et epos over bonden Isak som utvikler gården Sellanrå fra ei lita gamme til et gårdsbruk. Det er en tidløs hyllest til ærlig arbeid og en beskrivelse av motsetningene mellom by og land i Norge for 100 år siden. Siden den gang så har mye skjedd, men fortellingen er likevel relevant i vår samtid. Og la oss starte med fenomenet arbeid. Dette miniprogrammet det handler om våre rike naturressurser som utgangspunkt for fortsatt vekst, verdiskaping, muligheter og utvikling for samfunnet vårt. Men den viktigste ressursen vår er selvsagt oss, de menneskene som bor i dette landet. Og akkurat som Isak bygd noe stort av ingenting, er det vi som bor og lever her, som kan utvikle dette samfunnet fremover til noe som er bedre, basert på de ressursene som finnes her. Og akkurat som Isak gjorde, så er også vi nødt til å gjøre dette gjennom ærlig arbeid. Heller ikke utviklingen av Norge fremover vil eller bør komme uten innsats. Det er en av de tingene som bekymrer meg med Norge i dag, der vi tidligere visste godt at verdier ikke kan fordeles før de skapes, og at det er en klar sammenheng mellom verdiskaping og velferd, så fremstår ikke den sammenhengen like tydelig i dag. Forestillingen om at det er så mye vi har råd til å la være å gjøre, dette kan noen andre ta seg av, at vi får det vi vil ha likevel, det tror jeg er usunn for det norske samfunnet over tid. Og det er kanskje min største innvending mot omfanget og suksessen knyttet til norsk olje- og gassvirksomhet. Det er veldig mye penger på veldig kort tid. Og sammenhengen mellom velferd og verdiskaping er i ferd med å viskes ut. Vi slipper i praksis å prioritere, og det brer seg en holdning om at vi har råd til å la være. Da vi satt i regjering, så kom 1 av 10 kroner på statsbudsjettet fra oljefondet. Etter 5 år med Erna og Siv, så kommer 1 av 6 kroner fra oljefondet. Forestillingen om at Høyre er et ansvarlig finansielt parti, bør være begravd ved det faktum. Det er Jens Stoltenberg. Det er Jens Stoltenberg som er Norges siste ansvarlige statsminister. Et faktum jeg antar at Kåre Willoch bekymrer seg mer enn han gir uttrykk for. Der andre land ikke har det her store årlige kontantoverføringene, og samtidig må betale ned på gjeld, er Norge i en helt annen virkelighet. Og med det som bakteppe, så var det folkens lett forstemmende og hør Høyres Hårek Elvenes ta til orde for at økte bevilgninger til Forsvaret måtte komme som et resultat av oljepengebruk utover handlingsregelen i forkant av deres landsmøte. Innenfor rammen av et statsbudsjett som er større enn noen gang, er det tilsynelatende ikke mulig å prioritere slik at vi kan holde oss med et skikkelig forsvar og en anstendig beredskap. Denne uka så kom den internasjonale lykkeindeksen. Finland vant som de lykkeligste i verden. De ser i grunnen ikke sånn ut. Men vi gjorde ikke så verst vi heller. Vi kom på 3. eller 4. plass. Og så har jeg sammenlignet størrelser på vårt statsbudsjett med størrelser på deres statsbudsjett.
Og per innbygger så deres statsbudsjett altså 39% av det norske. Det betyr både at det ikke noe direkte sammenheng mellom størrelser på offentlige budsjett og hvor lykkelig vi. Og så sier det noe om hvordan kutt det norske samfunnet ville ha måttet gjennomføre om olje og gass var tatt ut av ligningen. Og så det sånn at det lettere å tjene litt mer enn å skulle tjene litt mindre for hvert år. Vi må gjerne snakke om måtehold og behov for mindre vekst, men det finns ingen norske grupper som mener at de fortjener mindre i lønningsposen i år enn de gjorde i fjor. Vi tar alle sammen utgangspunkt i den virkeligheten vi lever i, akkurat som hos Isak på Sellanrå, og vårt viktigste drivkraft ønsket om hele tiden å gjøre ting litt likere for oss selv, dem rundt oss og samfunnet. Jeg tror at overfloden vår delvis forklarer holdningsendringer som har fått stadig sterkere fotfeste i Norge. Lett oss ikke bruke ressursene sin del. La oss ikke bruke mulighetene våre, og de har begynt å få gjennomslag. For første gang så har regjeringen varslet at de vil forby produksjon av en vare som fremdeles skal være lovlig omsettbar i Norge. Pelsdyrnæringen skal legges ned som en morgengave til venstre fra statsministeren. Med ett pennestrøk så livsgrunnlaget og livsverket til noen hundre norske familier revet bort. De sitter igjen med regninger, de sitter igjen med gjelder. Dette ikke bare en uhørt politisk hestehandel, og en av de største politiske skandalene i nyere tid. Det representerer et ideologisk og prinsipielt brudd med noe som har vært sentralt i et liberalt og fritt Norge siden 1814 og Hans Nilsen Hauges tid. Nærings- og etableringsfrihet. Det handler om den enkeltes mulighet og rett til å skape sitt eget utkomme gjennom eget arbeid. Og ingen må innbilde seg at dette er slutten på utvikling, det er starten. Regjeringen har allerede foreslått forbud mot nydyrking av myr. Fremover så mener altså regjeringen at det skal være lov til å gjøre alt annet med og på norske myrer enn å dyrke mat. Og det et land der bare 3% av arealet dyrka mark, og selvforsyningsgraden under 40%. Det ikke til å forstå. Vern av skog har gått fra vårt spørsmål om vern av konkrete naturtyper og verdier til å bli et spørsmål om å ta mest eller størst mulig andel av produktivt areal ut av produksjon. Foreløpig målet 10%. Når det nådd, så kommer garantert mange til å mene og rekke hånda i været og si at nå må vi sette oss nye og mer ambisjøse mål, kanskje 20%, kanskje 30%. Og jeg tror vi kan være rimelig trygge på at når de nå ferdig med pelsdyrnæringen, så kommer andre deler av norsk husdyrhold til å stå for tur. Nå tar 5 pelsdyrbønder opp kampen og saksøker staten for brudd på deres rett til å leve av eget arbeid. Det ikke så mye vi får gjort med det her i denne salen, men jeg synes at vi kan gi dem våres moralske støtte gjennom en skikkelig applaus. De først ut, og de tar igjen for laget. Arbor AS i Hattfjelldal er en treforedlingsbedrift med ca. 80 ansatte i omsetning på 260 millioner kroner. I sin kommune så bedriften viktig. Den baserer sin produksjon av vegg, gulv og tak på lokal skog fra Nordland. Nå virkestilgangen trua på grunn av statens behov for å verne skog. Staten eier mye i Nordland. Og dermed så det lett å verne der for å nå målet om mest mulig skog ut av bruk. En uvettig og teoretisk tilnærming fra skrivebordet i Miljøverndepartementet kan derfor få dramatiske konsekvenser for en hel region. Og for hva? Hva oppnår vi med dette? Dette viktige spørsmål som regjeringen skylder oss et svar på. Klimaspørsmålet preger vår tid, og selvfølgelig Senterpartiet sin politikk, så også i dette dokumentet.
Men der andre mener at løsningen ligger i mindre bruk av natur, mener vi at svaret delvis ligger i mer aktiv forvaltning og aktiv bruk av norsk natur. Allerede i dag så tar skogen opp nesten halvparten av våre klimagassutslipp, netto etter hogst hvert eneste år. For fotosyntesen så CO2 drivstoff. Og det folkens mulig å fastslå at den teknologien utprøvd, og den virker. I tillegg så den gratis, og den har som effekt at den skaper større biologiske og fornybare ressurser som vi kan utnytte i den andre enden. Det derfor selvsagt at svaret ligger i økt satsing på de biologiske og fornybare næringene som vi i denne salen ikke bare bestandig har representert, men som vi har levd av og med. Vi trenger mer skog, vi trenger å bruke den skogen vi allerede har mer aktivt, vi trenger en aktiv politikk for å øke lønnsomheten i treforedlingsindustrien, ikke bygge den ned. Både Norge og verden trenger mer mat fremover, og mat produsert på egne ressurser, eget areal og på så skånsomt og bærekraftig vis som overhovedet mulig. Om noen for 5 år skulle ha fortalt meg at en av de største klimasynderne i Norge i 2019 var drøvtygeren, kua og søvn, så ville jeg sagt at det høres absurd ut, for å si det forsiktig. Men her vi. I graslandet Norge så mener stadig flere at vi redder verden med å redusere våres matproduksjon, selv om konsekvensene skulle være at vi må importere de samme varene fra utlandet og gjerne med større klimaavtrykk. For alle våre produksjoner og alt vårt næringsliv så skal vi være ydmyk på at vi kan bli bedre. Vi kan redusere utslipp, vi kan bedre standardene, vi kan ta i bruk ny teknologi, vi kan spare energi. Sånn som vi bestandig har gjort. Men akkurat som med pelsdyrnæringen, så kan våre svar aldri være at vi skal slutte å bruke naturressursene, at vi skal slutte å bruke mulighetene, og at vi skal flytte produksjonen ut av landet. Våre svar må være at vi skal bli bedre til alt, men vi skal aldri legge ned. Og til dem som synes å tenke ut av syne, ut av sinn, så har vi en klar beskjed. Dette landet bygd på bærekraftig forvaltning av rike naturressurser. Det kommer uten tvil til å være en viktig del av vår historie og fremover. Så, folkens, må vi være teknologioptimister. Og se bare på noen eksempel på den fantastiske reisa som ikke bare Norge, men resten av verden har vært gjennom de siste 60 årene. Gjennomsnittlig levealder har gått opp fra 52 til 72 år. Barnedødeligheten redusert fra 185 til 42,5 per 1000 levendefødte. Underernæringen redusert fra 35 til 13% i alle utviklingsland. I 2017 så døde 31% mindre i krig enn det gjorde i 2014. I 1960 så døde 2 millioner av flom. Nå 10 000. Det døde 1,5 millioner av tørke, 20 000 i dag. Og på toppen av det hele så har verden blitt mer demokratisk. I 1976 så var 24% av landene i verden demokratisk. I 2016 så det samme tallet 56%. Det derfor også et selvstendig poeng at disse tallene sjelden kommer frem. Jeg tror vi all lever i et mediebilde der vi får inntrykk av at verden kontinuerlig går i feil vei, men faktum at aldri har så mange hatt så gode liv som i dag. Og akkurat som i Norge denne utviklingen blant annet et resultat av tilgang på rimelig og stabil energi og bedre stats- og forvaltningssystemer. Det ikke et alternativ for noen å redusere denne utviklingen gjennom å stenge eller begrense tilgangen på energi. Men det betyr også at det nytter med innsats, og at verden går fremover på mange viktige områder. Jeg tror derfor det god grunn til å tro at verden nå vil klare å løse klimautfordringer som står fremom oss. Det kommer til å komme nye teknologier som alene eller sammen med andre kan løse mange av utfordringene for oss. Akkurat som før. Gass kan konverteres til hydrogen. CO2-rensing av store punktutslipp kan bli en realitet.
effektiviteten kan økes i verdikjeden eller endres betydelig, sånn som vi ser at det gjør nå som en konsekvens av at verden har pålagt all transportskip å gå bort fra gammeldags bunkers som drivstoff. I Trondheim så det en bedrift som heter Hydrogen Memtech. Den bygd opp med utgangspunkt i det gamle Reinertsen-systemet. De har utviklet en innretning som produserer hydrogen av gass uten forbrenning. Naturgass kommer inn i den ene enden, hydrogen og CO2 som separata fraksjoner i den andre. Med deponering av CO2 så vil dermed denne teknologien kunne tilby en utslippsfri energikilde, uten kostbar rensing av avgass. Pilottestingen avsluttet, og akkurat nå så sammenstilles de første fullskala innretningene i Fossegrenna i Trondheim. Dette en av mange spennende initiativ som kan endre energisystemene våre. Våres jobb å drive gjennom teknologiskift og positive endringer gjennom støtte til forskning, teknologiutvikling, samtidig som vi ivaretar og utvider eget næringsliv sine interesser og muligheter. Vi bruker hvert eneste år milliarder på å elektrifisere bilparken gjennom subsidier til elbilene. Finansdepartementet har oppgitt et tal på 11,2 milliarder kroner i året dersom man ser for seg at elbilene hadde vært bensin- eller dieselbiler. Det bidrar ikke til teknologi eller næringsutvikling i Norge i det hele tatt. Men det vitner i hvert fall om at vi er villige til å bruke store summer om vi vil. Og hva om vi hadde brukt tilsvarende på å drive fram norske teknologier, industrier og næringskjeder gjennom tilsvarende satsinger på andre områder? Hva kunne vi fått til innen hydrogen, biodrivstoff og treforedlingsindustri og annet om vi hadde sett lignende handlingskraft fra norske myndigheter i forhold til norske bedrifter og teknologimiljø som det vi nå opplever i forhold til amerikanske elbilprodusenter? Dette kjernen i hva dette handler om for våres del, en aktiv og målrettet industri- og næringspolitikk for Norge, drevet fremover av teknologioptimisme og behov for grønn omstilling. Næringspolitikken handler ikke bare om at ressursene skal forvaltes bærekraftig. Det handler også om hvem som skal eie og hvordan verdiskapingen skal fordeles. Våres vektlegging av nasjonalt og lokalt eierskap og ikke minst ønske om at en rettferdig andel av verdiskapingen skal komme lokalsamfunnene der verdiskapingen faktisk skjer til gode, mer aktuelt enn på lenge. Det en offentlig oppgave å bidra til at ressursgrunnlaget vårt forblir under nasjonal kontroll, enten det snakker om vannkraft, fisk, skog eller olje og gass. Og det en oppgave for oss som parti å sørge for at en rimelig del av verdiskapingen blir igjen lokalt. Vi har klart det på vannkraftproduksjon og innenfor olje og gass og delvis på fisk. Nå står slaget om oppdrett. Næringen tåler samlet sett et noe høyere skattetrykk, men verdiene må bli igjen lokalt og regionalt, ikke suges inn i Finansdepartementets store sluk i Oslo, for så å deles ut igjen i form av milde gaver og overføringer. Tore O. Sandvik, Trøndelags første, men dog ikke folkevalgte fylkesordfører, har stilt et morsomt spørsmål. Om vi hadde bygd en mur rundt Oslo, og satt oss ned og kikket på hvilken side av muren vi først ville ha sett kloremerket, hvor tror dere det ville ha kommet? Dette er jo selvsagt bare tull, men det nå med å forstå hvor og hvilke verdiene i dette landet skapes. Det vi som betaler for 10.000-vis av statlige ansatte i Oslo gjennom arbeid og skatt hver eneste dag, og det ingen grunn til at vi skal stå med lua i hånda og spørre om å få noe tilbake. En stortingsrepresentant fra et parti som snart går under definisjon andre på meningsmålingene, har foreslått å selge oss ned i Statoil eller Equinor for å finansiere utbyggingen av fornybar energi. Vi eier i dag 68% av Equinor. Det er Nordens uten sidestykke mest verdifulle selskap, og det er det klart viktigste industrielle lokomotivet i Norge.
I fjor alene så betalte selskapet over 100 milliarder I skatt og utbytte til staten. Det mer enn all landbasert industri for øvrig har betalt til sammen I de 10 foregående år. Et selskap har altså betalt mer på ett år til fellesskapet enn all annen industri har gjort på 10. Og det selskapet skal vi altså kvitte oss med. For å finansiere utbyggingen av fornybar energi. Dette, folkens, feil I begge enda. Også fordi at vi bygger ut fornybar energi I et tempo vi ikke har gjort på generasjoner I Norge I dag, som et direkte resultat av den jobben dette partiet la ned gjennom 8 år I olje- og energidepartementet. Det står ikke på pengene. Jeg for øvrig ikke helt overbevist om at det herværende partiets manglende oppslutning skyldes at de ikke kommuniserer politikken sin godt nok. Problemet vel heller at folk faktisk får med seg hva de holder på med. Og da har jeg ikke nevnt at pelsdyrbønder skal omskoleres til cannabisdyrkere. Energipolitikken vår helt avgjørende for hvordan vi skal lykkes med både et grønt skifte og en aktiv industripolitikk. Og vår energipolitikk skal og må ta utgangspunkt I hva som tjener norske interesser. Ikke tyske, franske eller engelske. All produksjon av energi representerer et inngrep I naturen, ikke minst fornybare kilder som vatten og vind. Og da det også rimelig at gevinsten kommer det norske samfunnet til gode I form av rimelig strøm og gode rammevilkår for kraftkrevende industri og norsk næringsliv for øvrig. Jeg behandlet I min tid 5 utenlandsforbindelser mens jeg var statsråd. Og det bildet ikke svart-hvitt. Det finnes fornuftige kabler, og det finnes dem som ikke det. Vi sa nei til 3 prosjekt, og vi sa ja til de 2 som nå realiseres, en kabel til Tyskland og en til England. Kabelen til Tyskland vil sannsynligvis bety netto import til Norge og mulighet for å kjøpe mye rimelig strøm når det blæser mye I Europa. Men vi stoppet den planlagte kabelen til Skottland, som den gang var en ren eksportkabel som ville ha ført til høyere strømpris I Norge, bra for kraftselskapene, ikke bra for forbrukere og industri. Og ikke bare det, vi tok også initiativ og fikk endret loven slik at Statnett måtte være konsesjonssøker og eier for alle utenlandsforbindelser. Utenlandskabler de facto en del av et naturlig monopol og sentralnettet vårt, og det dermed ingen grunn til å slippe private interesser inn. I tillegg til at det gir nasjonale myndigheter bedre kontroll med hvilke prosjekt som slippes fram og hvorfor. Dagens regjering mener øynsynlig at alle kabler til utlandet positive prosjekt. Og endrer en dog loven tilbake for å slippe private interesser til. Det meningsløs politikk som egentlig handler om ikke å ha noe politikk. Og her så representerer Senterpartiet et helt tydelig alternativ til regjeringen. Og la det ikke være noe tvil om at nøkkelen til mye av det vi forsøker å oppnå ligger I en bevisst politikk med utgangspunkt I norske interesser, og I forståelse av at vi også fremover skal ha mulighet til å utnytte dette fortrinnet billig fornybar strøm utgjør for norsk bosetting og næringsutvikling. Det historieløst å selge den fordelen til utlandet. Det realiseres nå mye vindkraft I Norge. Vi la til rette for dette gjennom konsesjoner, linjebygging og grønne sertifikat. Vi bygger landet. Vi trodde da at utbyggingen var avhengig av subsidier for å bli realisert. Det ikke lenger tilfelle. Teknologien over pionertida og nå kommersiell uten subsidier. Summen av alle realiserte og planlagte prosjekt også etter mitt skjønn I overkant av hva norsk natur kan og bør håndtere. Det bør gjenspeiles I den fremtidige konsesjonspolitikken. Det på tide å gå inn for landing. Men det to ting til jeg gjerne vil si. Vi opplever som parti en fantastisk vekst for tiden. For første gang på en generasjon Senterpartiet igjen en av landets store politiske partier.
Og før det igjen så må vi enda en generasjon tilbake før vi finner Senterpartiet som et dominerende parti i norsk politikk. Som nestleder så føler jeg både en mulighet og et ansvar. En mulighet knyttet til at økt oppslutning gir økt gjennomslag for vår politikk og muligheter for ytterligere vekst. Det ingen grunn til at partiet vårt ikke kan oppleve å bli enda større fremover, sånn som vi har sett til nå. Og jeg ble fortalt av Jon Arne Balto her at i 1993 så hadde vi meningsmålinger helt opp mot 23%. Det et stykke igjen dit. Men vi utfordrer flere og sterkere krefter i kraft av vår størrelse, i kraft av vår klare politikk, og angrepene kommer til å bli sterkere fremover. Men etter å ha fulgt debatten her i de siste to dagene, så føler jeg meg trygg på at vi har selvtillit og styrke til å stå i det her og å holde linja. Vi skal aldri vike en tomme. Men jeg føler også et ansvar for at vi ikke skal oppleve lignende fall, sånn som vi opplevde både på 70-tallet og utover på 90-tallet. Og det folkens ingen andre enn oss selv som avgjør hvor stor vi blir og hvor mye ansvar vi kan få. Dette landsmøtet starten på en valgkamp som forhåpentligvis vil gi oss et grønnere Norge etter høstens valg. Det også et startskudd på en lang valgkamp som handler om hvem som skal styre Norge etter 2021 og hvilke verdier som skal veie tyngst. Så la oss starte med å ta kommuner og fylkene til høsten, og så tar vi Norge i 2021. Dette innlegget startet med verdien av eget arbeid. Arbeid er et mål i seg selv. Det gir mestring, det gir mening. Og så mange som mulig må få mulighet til å delta. Noen deltar på tross av på imponerende vis. Og jeg vil bruke anledningen til å trekke frem vår egen Torstein Lerhol som et eksempel på det. Nå vår ordførerkandidat i Vang i Valdres. Både, Torstein, både gjennom det du nå gjør og det du tidligere har gjort, så synes jeg du et eksempel for oss alle sammen på hva som mulig bare man vil det nok, og for det fortjener du stor takk. Og la oss aldri glemme det. Politikk handler om mennesker, mulighet for frihet og realiseringer av muligheter, drømmer og potensialet. Politikk er et redskap for at flest mulig skal få det best mulig, eller som Thomas Jefferson skrev det i den amerikanske uavhengighetserklæringen. Vi holder disse sannhetene for å være innlysende, at alle mennesker er skapt lik, at deres skaper har utstyrt dem med visse ufravikelige rettigheter, og blant disse er retten til liv, frihet og streben etter lykke. Dikteren, politikeren og gårdbrukeren Anders Rasmus Vassfotten ble født på Volda på Sunnmøre i 1886. I 1891 så debuterte han med diktsamlingen Knuppar. Og her finner vi den første versjonen av det mest kjente diktet, «Å leve av det er å elske». Og at jeg tenkte at det kunne passe å avslutte med det første verset som vi alle sammen kjenner til. «Å leve av det er å elske, det beste de sjel fikk nå, og leve av det er i arbeid mot rikere mål å nå». Takk for oppmerksomheten.